Per Inge Jakobsen, A-lagstrener, sportslig leder i klubben. Det er avreise til Fjerritslev, treningsleir i Danmark i dag. Kan du si litt om denne turen i regi av klubben som vi har hatt i flere år nå? Ja, det er jo en treningsleir i Fjerritslev i Danmark som ligger en time utenfor Aalborg. I fjor så var vi 250 stykker på tur, alt fra 12-åringer og opp til A-lagsgutter. I år er vi ikke fullt så mange, men vi tror vi er rundt 210, og det er jo en god skare som drar nedover. Så det blir spennende. Hvor lenge varer dette treningsoppholdet? Det varer fra i dag og fredag til onsdag, så vi er hjemme igjen til påske. Og du nevnte jo også at A-laget er med på denne turen. Kan du fortelle litt om opplegget til A-laget på denne treningsleir? Ja, for A-laget så blir det jo å skape en siste finishen imot seriestart. Når vi kommer hjem så er det nøyaktig 14 dager til seriestart for oss. Så for oss er det bare for den siste lille biten av både offensiv og defensiv struktur inn i bildet. Er det bare trening dere skal ha, eller skal dere også spille kamper? Vi kom til utgangspunktet å trene to ganger til dagen. Så kan vi ha noen møter innimellom som går på alt fra hvordan vi skal spille til hvordan vi skal opptre på utenfor banen, mye som går inn på det selve teambuildingsbiten. Og så kan vi avslutte på tirsdag med en liten treningskamp mot et vestlandslag som jeg ikke helt husker navnet på akkurat nå, men det regner med at de som er nede i Danmark, de kommer og ser på den.